RT News Plus. Lengde til konkurransen for kvinner pågår fortsatt. Dette Fatima Diame fra Spania. Hennes andre hopp i konkurransen. I år. Også hennes personlig rekord. Diame, 24 år gammel fra Spania. Satte personlig rekord av 29. juni. Det da hvor langt hun hopper. Og så dette var hennes andre hopp i dagens konkurranse. Og 6.67 for Fatima Diame. Fatima Diame, som der må slå. Minus 0,1, altså, så sier vinstilt i hoppet til tyske Malaga Diame. Fatima Diame da, fra Spania, 24 år gammel, har satt personlig rekord på 6,82 i år. Og dette også en jente som i form. Lenger enn 6,65 for å gå forbi Malaika Miambo. Ikke sikker på om hun gjør her. Har ikke sett henne i topp 3-finaler i Dame League tidligere i år. Så dette her åpenbart hennes første gang. Bedre planke enn Miambo. Sluttresultatet til Fatima Diame 6.46 blir hennes resultat i den sjette omgangen, og med det går hun inn på en andre plass. RT News Plus.